Dagfrid Kolås bor på en liten gård på Vestlandet. Hun har lang erfaring som gårdskjente, og ble i 1990 kåret til Årets budeie. I dag driver hun et økosmåbruk sammen med sin samboer Bent. Dagfrid har vært opptatt av nytenkning hele sitt liv, og gått mange veier som har ført til nye oppdagelser og sannheter. Han vil veldig gjerne smake. I 2000 opplevde hun at et langt ekteskap tok brått slutt. 2,5 måneder etter fikk hun brystkreft. Med kreftdiagnosen fikk livet hennes igjen en ny vending. Det ble en spennende vei til naturlig helbredelse koblet sammen med skolemedisin. Livet fikk en ny mening da hun møtte den nye kreft- og sykdomsforståelsen. Og i dag brenner hun for å dele denne kunnskapen om naturlovene. 12,5 år siden så endte livet mitt i en gedigen skilsmisse. Og jeg var overhodet ikke forberedt på de følgene det ville få. For jeg fikk fullstendig sjokk, for i min situasjon så flyttet jeg ifra den gården jeg hadde bygget opp, og flyttet fra ungene. Ungene ville bo igjen der. Kursloven og alle dyrene og alle vennene mine. Sånn at jeg fikk fullstendig sjokk. Etter skilsmissen så oppdaget jeg 2 klumper i høyre bryst. Jeg har hatt klumper i brystet mange ganger. I forbindelse med aborter, i forbindelse med menstruasjoner, og i forbindelse med fødslene på begge ungene. Så jeg tenkte ikke noe særlig over det. Men så kom en venninne på besøk dagen etterpå, og hun ble hysterisk og sa, nå må du gå og sjekke deg. Jeg gjorde det. Full alarm. Du har kreft. Dette må opereres veldig snart. Akkurat da ble jeg ikke lei meg, for jeg hadde det så tøft at en bit av meg hadde lyst til å stikke av da. Men så viste ungene, begge guttene, Tim og Lasse, sin kjærlighet til meg, og sa, mamma, du får ikke lov å dø. Da manifesterte jeg all kraft jeg hadde på at dette skulle jeg klare. Så hadde jeg veldig mange år vært fascinert av Louis L. Hay. Du kan helbrede ditt liv. Jeg hadde i alle år tenkt at hvis jeg noensinne får kreft, skal jeg gjøre akkurat sånn som Louis L. Hay. Men jeg var ikke like tøff i trynet da. På Haukeland sykehus så traff jeg en fantastisk kirurg. Hun var veldig open-minded i forhold til dette med alternative retninger. Så vi lagde en avtale at jeg tok klumpene på sykehuset hos hun, og så hvis det var noe mer, så skulle jeg gå alternativ vei. Når jeg kom tilbake på kontroll, så viste det seg at det var så mye greier i brystet mitt, at de ville fjerne brystet. Jeg hadde i mellomtiden fått en ny lege. Hun var aldeles ikke åpen for noen alternative retninger. Så når jeg sa nei takk, jeg vil ikke at du skal fjerne brystet mitt, så gikk hun helt av hengslene. Så sa hun, da må du ta imot stråling, cellegift og hormontabletter. Så sa jeg nei takk, for nå er jeg så på plass. Jeg har fått bearbeidet og jobbet så mye. Fått masse hjelp i mellomtiden, og ikke minst til å bearbeide følelsene. For jeg visste jo hva, intuisjonen min sa jo hva som var grunnen til jeg hadde fått kreft. For jeg hadde vært i en dyp krise. Det endte med kanskje en av de største opplevelsene i mitt liv. Hun laget et skriv. Jeg måtte skrive under på at jeg, Dagfrid Kolås, tar 100% ansvar for mitt eget liv. Den dagen jeg gikk ut av sykehuset, så var jeg bare full av kraft. Og jeg bare visste at dette med kreften skulle gå bra. Og så startet det altså bare en fantastisk synkronitet. De mest utrolige hjelperne kom fra der og der og der og der. Alle de som trodde 100% på den vanlige måten å behandle kreft på, ble kjemperedde. Jeg måtte kutte de totalt ut. Sånn at ca. 5 personer var de som støttet meg 100% i mitt valg som kom innifra. Og her tror jeg faktisk ligger nøkkelen for meg, og kanskje flere, at det må stemme her.
Da hjelper ikke det kan noen med kvitefrakkesier eller en eller annen healer som kanskje litt på ville veier. Men det å virkelig komme hjem til seg selv og lytte innover, og dermed så stå trygt i de valgene jeg gjorde videre. Jeg gikk videre på kontroll, for jeg fikk sykepenger i den tiden, jeg måtte det. Så ble jeg jo friskmeldt. Så en vakker dag finner jeg i postkassen en bok fra en venninne som har kjøpt en bok som heter Kreft, gåten som ikke finnes. Og kan nok hende at en liten bit av meg var litt usikker, for jeg hadde ingen å støtte meg til. Jeg hadde ikke truffet noen som hadde gjort det samme som meg. Så begynte jeg altså å lese. Og dette er en veldig kort innføring i forskningen til en tysk lege, som selv fikk kreft i en krisesituasjon. Og jeg begynte å lese. Jeg krøp til køys og begynte å lese, og fikk hakaslepp. For her fikk jeg lese om 2 faser i all sykdom, også såkalt kreft. Forbindelsen med å få et sjokk, og jeg visste jeg hadde fått et gedigen sjokk. Hva skjer med kroppen når man går inn i en sjokkfase, en kaldfase, en alarmfase? Ja, det sto det en kapittel om. Jammen, dette har jo jeg kjent på min egen kropp. Wow, krisefase. Ok, wow. Etter krisefase, etter et menneske har løst den følelsesmessige konflikten som ligger bak en sykdom, så går personen inn i en healingfase. Altså, jeg ble sittende og nikke, fordi at jeg kjente igjen min egen kropp. Og det kan jo ingen ta ifra meg. Og jeg ble jublende lykkelig. Wow, da er ikke det noe sak. Ja, men hallo. Så jeg gikk rundt liksom som i en rus i mange dager. Inntil en dag til. Ja, men herregud, Dagfrid. Du som var dårlig på skolen og hadde lave karakterer på alle IQ-fag og sånn. Hvordan kan du gå rundt i Bergens gate og bilde deg inn at du har forstått hele konseptet med en kreft? Da gikk jeg inn i en konflikt igjen. I løpet av en veke hadde jeg noenlunde bearbeidet den og tenkt, ok Dagfrid, du vet nå hva som har hendt med din egen kropp. Så for alle de der millioner av menneskene som jobber på alle disse laboratoriene og sykehusene, så får de gå sin vei. Men jeg har gått en vei, og i den fantastiske bekreftelsen fra denne tyske forskningen. Og siden det har jeg veldig drømt om å kunne dele og kunne inspirere. Altså, en ting er de som er helt klar og vil gå skolemedisinens vei. For all del. Hallo, du er ikke invitert, kveps. I mitt tilfelle så ble det jo ja takk begge deler. Fordi at jeg traff så masse flotte folk på sykehuset. Og før jeg la meg inn til operasjonen, så bearbeidet jeg frykten på å legge meg inn. For på det tidspunkt hadde jeg ikke så veldig stor tro på behandling på skolemedisin. Hallo, kveps. Sånn at jeg fikk et fantastisk opphold. Jeg fikk ha yndlingsmusikken, The Inner Child, på under operasjonen. Selv om legen ikke helt skjønte hva vitsen var med det, men jeg sa bevisstheten min er våken, selv om jeg er i narkose, og så videre. Så jeg har egentlig så fantastisk mye godt å si om så mange engler som jobber på sykehusene våre, og som gjør så godt som de kan, utifra den forståelsen som er kjent i dag. Men min enorme glede, ettersom årene gikk og fikk møte flere og flere mennesker som i første runde var veldig opptatt av denne forskningen, i neste runde så møtte vi metamedisinen, som hadde et mye større bilde enn denne tyske forskeren her. For de hadde med seg kjærlighetsprinsippet, de hadde med seg bearbeidingsprinsippet, og at det er gaver i alt som skjer. Så jeg, sammen med Bent, har hatt utrolig mange flotte år innen dette med metamedisin da. Og vi har jo også, vi ble ledet til å skrive en bok om alternative krefthistorier og
Så det er jeg kjempestolt av. Nå er boken i ferdig med å bli oversatt til engelsk. Og Gud vet hvor den skal vandre videre, og hvem den skal treffe når den blir oversatt til et engelsk språk. Så jeg opplever at tiden er veldig, veldig spennende for tiden. Så, og nå er det jo utrolig mange år siden. Altså, hun siste legen sa, hvis ikke du opererer, så mister dine 2 barn sin mor, da dør du. Vel, jeg sitter nå her da. Men ok, hun sa det utifra sin sannhet. Og sannheten er at det er kun leger som kan helbrede et menneske for en såkalt alvorlig sykdom som kreft. Så jeg skjønner at hun sa det. Men samtidig så er det så deilig, og jeg har trent meg i mange, mange år, å finne svarene på innsiden, og slutte å løpe rundt. Altså, hva skal jeg spise? Jeg spiser det jeg har lyst på. Hva skal jeg gjøre? Jeg gjør det som føles riktig for meg. For meg er det å bruke kraften min på en vettig måte. Så, og det krever trening. Jeg har brukt utrolig mange år til å komme fram til å bli kjent med den indre stemmen, bli kjent med intuisjonen, og hva som er rett for meg å gjøre. Og så slipper alle andre at hver og en må gjøre akkurat det de føler for, i dyp respekt. Og jeg forstår alle som går på sykehuset. For den sannheten der er så grunnfestet. Men går vi til ursamfunn, går vi hvis vi går til Estland, som er et fattig land, der skjønte de metamedisin så raskt. Ja, men selvfølgelig, de visste at kroppen hang sammen med følelser og hang sammen med det vi hadde opplevd. Så de årene vi har vært i Estland har vært veldig, veldig flotte, for der er det altså så mange leger, psykologer, psykiatere, hjelpepersonal, som har kjøpt dette her 100%, også fordi at de har kjent på sin egen kropp at det stemmer. Så eventyret Estland, det har vært helt fantastisk. Hva er egentlig metamedisin? Metamedisin, jeg liker å kalle det for urbiologilovene. For det er noe urbiologisk som skjer med oss mennesker, som skjer med kroppen vår når vi får et sjokk. Så settes det i gang et program som er urgammelt fra tidenes morgen. Så det å forstå hva er det som skjer, altså du kan jo ta et eksempel, kanskje mange har opplevd det, kjørt nedover en vei, og plutselig kommer det enten en ball eller en unge ut i veien, bong, så får man sjokk. Hva skjer da med kroppen? Hjertebank, tankesurr, du reagerer bang uten å tenke. Så det å lære hvordan kroppen reagerer når vi mennesker har opplevd forskjellige ting. Og det som var så fascinerende å lære om denne forskningen, det var tidligere har jeg følt at all sykdom på en måte var ok, du hadde epilepsi, og du hadde allergi, og du hadde blødninger, og du hadde betennelser, og du hadde forkjølelse. Alt var liksom som selvstendige sykdommer. Det denne forskningen har gjort, han har suttet i et system som er så logisk, som sånne typer som jeg faktisk skjønte veldig fort. Wow! Ja, men dette er jo vettig. Dette er jo sunt folkevett. Dette må jo alle forstå, tenkte jeg. Så det at etter et sjokk, og et sjokk er noe som kommer totalt uventet, lyn fra klar himmel, så starter dette urbiologiprogrammet. Høy puls, tankesurr, vanskelig å sove, ingen appetitt, kiloene raste av. Ja takk. Nå har jeg ikke opplevd bare én gang, jeg har opplevd det siden også. Og så når på en eller annen måte enten bearbeider følelsene, eller for eksempel har du mistet din kone, skaff deg en ny. Da går du også inn i en helbredelsesfase. Veldig mange jeg har møtt på min vei har tenkt at jeg må ha fått denne kreften på grunn av min mor og min far døde, og min beste venn døde i samme tidspunkt. Men det var ikke uventet. Altså, de var syke, de var forberedt. Så det er det der som er totalt uventet. Det der har jeg si, diamantforståelsen ligger. Sånn,
Og så settes urprogrammet i gang i kroppen. Og nå har jeg kjent til denne forskningen sikkert i 12 år. Og gjennom å forstå min egen kropp steg for steg, så har det hver eneste gang stemt med dette her skjemaet i forhold til sjokk, stresstenkning, og så har tingene løsnet seg, eller jeg har bearbeidet det på innsiden, eller fått hjelp til å bearbeide det. Så går jeg inn i en dødlignende tretthet, og jeg har ro og fred i tankene, og appetitten kommer tilbake, og vekten legger seg på igjen. Sånn at, altså, i mitt tilfelle så vet jeg at dette stemmer. For jeg har fått erfare det selv, og det stemmer med det jeg observerer og registrerer i min egen kropp. Jeg vil gjerne spørre deg om hva tror du om fremtiden? Hvordan vil det være noen mulighet for at skolemedisinen vil kunne åpne seg for disse tingene i det hele tatt? Kanskje økonomien gjør at de kommer til å åpne seg. For skolemedisinsystemet er i krise, og det vet vi jo nå i forbindelse med siste regjeringsskifte. Så for dette her med å gi mennesker fri til å velge sin vei, og enda er jeg helt sikker på at de fleste vil velge å gå skolemedisinen sin vei. I alle disse årene har jeg samtidig møtt så mange mennesker som har vært til 2, 3, 4, 5 forskjellige leger og fått totalt forskjellige diagnoser. Så jeg vet at mennesker er smask forvirret. Så jeg opplever at flere og flere kommer der hen, at nå vil de i hvert fall delta selv. De vil bli en umulig pasient, som Bernie Siegel sier i Kjærlighet, medisin og mirakler. Fordi at nå vil de begynne å bidra selv. Fordi at altså media deler jo også, jeg vet jo ikke hvor mye som er sant, men det er ganske heftige ting som også blir delt fra sykehusene. Så jeg tror at flere og flere er begynt å, kanskje skal begynne å delta selv. Sant? Og kanskje man kan begynne i det små. Og det vi mennesker har i Norges land i dag 100% rett til å si ja eller nei. Det er det veldig mange mennesker som ikke skjønner. Men jeg sjekket det opp når jeg kjente at nå må jeg velge min vei. Og den loven finnes det i Norge. Grunnlaget i de tilfellene jeg har møtt kreftpasienter, det er at vi har alle valg. Vi må selv gjøre valget. Jeg har aldri noensinne sagt til et eneste menneske at de skal avslutte behandlingen, eller ikke gå på skolemedisinen sin vei. De må helt 100% ta valget selv. Og dette punktet er så viktig, men jeg vet at dette har skapt debatt, og jeg vet at dette kan være forvirrende for veldig mange. Men det er en menneskerett å få vite om flere valgmuligheter. Men jeg har aldri bedt mennesker stoppe behandlingen. Aldri. For hva vet jeg hva som er rett for mennesker? For det valget må komme på innsiden. Altså da du hadde blitt frisk, så regner jeg med at du fremdeles hadde kontakt med sykehuset, og kan du si litt om hvilke reaksjoner du fikk på sykehuset når de så at du var blitt frisk av kreften? Altså det jeg gjorde, det var at jeg byttet lege. Den legen jeg hadde fått, følte jeg var direkte helseskadelig for meg. Med alle disse truslene hun sa, som jeg ville gå rett i døden hvis jeg ikke fulgte deres råd. Så jeg ringte sykehuset og sa jeg kommer overhodet ikke opp på kontroll før jeg har fått tilbake min andre lege, som hadde veldig stor respekt for alternative veier å gå i forbindelse med kreften. Så jeg kom opp igjen til hun, og hun var overhodet ikke overrasket over at ikke denne celleforandringen i brystet utviklet seg til flere klumper. Så hun ga meg full support, så vi ble veldig gode venner. Og heldigvis så slapp jeg å ha med hun andre legen som ikke klarte å se dette med kreft på en annen måte enn sin vei. Så det gikk veldig greit. Men det går jo også på den gjensidige respekten det var mellom oss. Men opplevde du at de var noe nysgjerrig på hva du hadde gjort? Altså det som undret meg mange ganger, det var at ikke de kom og spurte, «Dagfrid, hva har du gjort?»
For da var jeg begynt å skjønne, altså hva koster det å fjerne et bryst? Hva koster det med cellegift? Hva koster det med stråling? Hva koster det med hormontabletter? Så jeg skjønte jo etter hvert at jeg faktisk hadde spart den norske stat for mange, mange 100 000 kroner. Så det undret meg virkelig, at ikke de spurte meg, Dagfrid, hva gjorde du? For i min enfoldighet så trodde jeg at det ville de gjøre da. Og jeg var til og med, jeg laget min egen hjemmeside for at jeg ville dele dette med andre som kjente at dette var interessant da. Og jeg ble invitert til et TV-program i redaksjon 1, heter han Vincent Johannesen, til et debattprogram. Og jeg sa nei. Så sa jeg liker ikke debattprogram, folk snakker i munnen på hverandre. Det er ikke noe informativt, og det er ikke et sted jeg kan spre det som jeg har erfart. Så klarte ikke de finne en eneste alternativ kreftpasient i Norge, så til slutt så sa jeg ja. Da lovet han å ta vare på meg. Det var en alternativ lege med, og de 2 andre var fra den andre leiren da. Det ble veldig interessant. I hele programmet bombarderte de meg og kjeftet på meg for at jeg ikke hadde gjort det legene sa. Og det var ikke en av de 3 legene, til og med den alternativet. Så spurte jeg, hva har du gjort, Dagfrid? Så etter det der programmet satt det bare igjen som et stort spørsmål. Altså, hvor er de som vil høre? Hvor er de som har lyst til å lære? Jeg undret meg i mange år. Du har nevnt dette med Estland, at dette i ferd med å få en mye større utbredelse i Estland. Fortell litt om hva som skjer der. Altså, Estland har vært et utrolig fattig land. Vi ble invitert der av en god venninne, Tiu. Hun bor i Norge, men er estisk. Hun oversatt alt materiale, og hun var tolk for oss, for de er veldig dårlige i engelsk der nede. Og det var et hav av folk som ville lære dette her. Og vi fikk bakoversveis over når de begynte å fortelle Hei, Pelle. Når de begynte å fortelle titlene sine. For der var det lege og overlege og psykiater og psykolog og helsesøster og sykepleier og tannleger. Tannleger var noe i kø. Og vi begynte å undre oss, hva er fenomenet Estland? Og så ble vi fortalt av mange, så vi ble veldig god venn med der nede etter hvert. Estland har vært fattig. Det har ikke vært noe mål for farmasøytindustrien, på samme måten som mange andre land, som for eksempel Norge. I tillegg så har de, på grunn av fortiden sin med Russland, og for å bli fri fra Russland, så brukte de faktisk kjærlighet og sang. Det er jo en historie i seg selv som er helt fantastisk. Og de har vært vant til å måtte stole mer på seg selv. For det har ikke vært penger til at systemet bare sydd puter under armene og gitt beskjed på hva er rett for deg, hva er rett for meg, og så videre. Så det er det mest optimistiske jeg har møtt siden Bent og meg startet denne reisen. Mobbekampanje fra enkelte medier. Er det riktig å si det sånn? Kan du fortelle litt om hva har det gjort med dere og med hele prosessen med å få dette budskapet spredt videre ut? Det er kanskje det tøffeste jeg har opplevd i hele mitt liv. Jeg traff en i går i Bergen som jeg ikke har sett på 10 år. Og han var veldig spent på om vi kom til å overleve dette her. For det var påstander tatt rett ut fra luften, som var blank løgn. Så både for Bent og meg, som har levd hele livet med ønske om å hjelpe mennesker og spre det gode budskap og spre håp og optimisme, det ble jo et nytt sjokk. Jeg ble veldig syk. Men vi har klart å jobbe oss gjennom det, og komme oss ut på andre siden uten å være bitter. Vi forstår markedskreftene, vi forstår pengestrømmen, vi forstår farmasøytindustrien, hva som ligger bak. Så kanskje en av de tøffeste tingene for meg ble at det ble helt stille i Norge. Da hadde jeg skjønt i mange år at du skal ikke tro på alt av det som kommer i media da. Og jeg trodde andre var der, men altså hele
alt vi drev med i Norge, sakte men sikkert ble det helt stille. Så Danmark og Estland, som vi også hadde startet opp, gikk videre og går videre, og det er eventyr. Men det er en mening med alt, det er min livsfilosofi. Så derfor sitter vi nå her på gården i dag. Derfor kunne vi gi fokus til å få oss en gård, for dette med å dyrke økologisk, dette med å ha frittgående dyr, dette med å lage maten selv, dette med selvberging, dette her med bokstavelig talt stikke fingrene i jorden, og hva er egentlig verdi? Hva sier du, Pelle? Så det er en mening med alt. Samtidig nå får jeg en følelse sammen med mine to vakre kollegaer i forhold til, altså vi skrev en bok for veldig mange år siden, som heter Fra kreft til kraft. Nå har det dukket opp muligheter for at den skal nå sendes ut i verden. Den er oversatt til engelsk. Og nå føler jeg en ny giv. Nå har jeg fått gården jeg har drømt om i ufattelig mange år. Jeg har de lykkelige dyrene rundt meg. Jeg har kjære Bent og kjære Trine, som er mine to dansepartnere i dette prosjektet. Sånn at nå føler jeg at på en måte, jeg har jo lært utrolig mye. Altså bli kalt for morder på TV. Altså prøv det den som vil. Jeg har aldri myrdet et menneske. Jeg har bare ønsket det beste for alle. Så, men det har vært utrolig lærdom, og en enorm greie som går på ego, som går på identitetskonflikt. Hvem er jeg da? Så i neste runde har det stått gaver i kø. Så nå er jeg kjempeoptimistisk og kjempebegeistret, og for tiden viser jeg hva som folder seg ut.